og grønste jobben. Så langt så ser det bra ut for Mr. Herland og Bill Cliffhanger. Problemer, det var ganske overraskende faktisk. Ble stående langt ned i bakken. Så kald lufta som mulig fra flaska bak setene til programmet. Ja, dette kan bli spennende. Ja, det går ikke fort oppi der da, men han legger vel en litt cellulose. Spennende sekunder. Oi, og så gjør han et hopp og er fortsatt på kant. Foran forhjulet på nedsida der, så var det tøft. Den er han litt ned. Og et rygg, det får han noen minuspoeng på. Kommer ned i bånd her, og så kan han ta fart. Det var sånn bra tenkt, ja. Bra tenkt. Klarer du å kopiere det da, Helene? Ja, det ble gjør det ikke. Der er endelig Helene Bråten ut av bilen, og er på beina, ser det ut som. Den er tvers over her, høyt til bakken. Det er teknisk mest krevende. Så at Helene valgte en litt bøs løsning, for å si det sånn. Hoppet skyhøyt og ikke da problemer med kroppen, ikke minst. Samtidig klarer seg greit, og det er ikke Må ha minst et hjul på innsida der, og helst alle, og ikke få avslutt fortrekk. Det rører porten her igjennom. Så jobber han mot neste på. Han er litt mer restriktiv med gassingen enn det Helene var. Dette har vi gått på nesa litt oppå. Dette er nok veien å gjøre det, og så hoppe over den kanten der, og så lande. Og det gjør han, og han er gjennom uten berøring. Ja, dette er meget bra kjørt, det av Ronny Eriksen. Og så var han ned, og velger å kjøre litt lenger enn Thomas gjorde før han svinger seg ned. Dette kan kjøre som gå ned for å kjøre opp denne porten endelig fra, eller prøve å treffe kanten. Vanskelig å se hvor nærme kanten den porten står, hvis nå han er på plata. Kjellfond ser litt av bilen kjører på seg. Ja, det var jo gjennom visstang om det. Ligger på kanten der, ja. Vi må ha tempo opp den kanten. Da er det trygt klarer det her. Det er tomt å stave. Kommer seg ikke til mål. Eriksen får det røde flagget. Og der ga han fra seg viktig. Her er det mange utfordringer i denne tekniske bane 2. Først kommer der, det fikset han greit. Så setter han fast opp denne kuperte bakken. Det er litt lavere spor enn det Ronny gjorde. Kommer seg gjennom, det gjør han. Får berøring der med i hvert fall 2 hjul. Men
Men han er videre hos Halter. Pent gjennom andre porter og kjører med bakhjulet, får litt fortrekk for det også, men er videre. Han velger når han også kjører på kanten. Han har jo stort sett Ronny gjør det. Det var jo den enkleste måten sannsynligvis. Nå må han i hvert fall gjennom det neste punktet. Etter mer fart nå, jeg er gjennom punktet. Får noen fartrekk på det rygget også. Det ble litt rufsete dette her for Halter, så hopper han med. Det gjør han må ta et rygg til, og nå må han opp på første forsøket. Nå er det ingen bønn, nå har han ikke flere rygg igjen. Det er bare en poengsone til, og det er målpunktet. Og han har rygget en gang. Her kommer han virkelig ut, Halter igjen, så farten kommer til å komme inn, gjør ikke det da? Opp, men drar seg enkelt over toppen. Ja da, Bruce Halter, Sveitser. Det skal bli den første. Dette er en meget vanskelig plan å kjøre full fart i, det har vi sett. Det er mange feller på veien her. Spesielt de to portene kommer til nå. De hadde ingen som var klar for å gjennomføre prikkfritt. Thomas tar også med seg port med bakhjulet der, får noe fratrekk. Den får han også fratrekk på, berøring med et hjul også der, men det er vel en av de beste bilene gjennom det så langt. Liten oppfordring fra sekretariatet. Det går nå litt vakter rundt og sjekker at alle har bånd på hånda, så hvis det er noen der så ser det det er bra. Så er han gjennom også neste port til Thomas Kovacs. Dette er det. Han har ingen sjanse for Thomas Kovacs. Ja, det er beste bil så langt i bane 2, det er det ingen tvil om. Vi var på plass igjen da, med Joakim Knudsen i det minste, som fører. Det sies at det går ganske bra. Roger Fossen er i gang, kjemper gjennom første port. Dette er jo en liten og ekstremt lett bil. Han er virkelig en av de store førerne. Han går prikkfritt gjennom den første av de to traversportene. Klarer han neste også da? Ja, det tror jeg Jakkemann gjør. Så langt er han første bil som har tatt i porten uten berøring og belastning. Ja, vi skal på ingen måte avskrive Roger Fossen selv om han kjører med en Bonfire-bil i en limitetklasse. Så er det erfaring i Møsterholm. Han gjør neste på, så satsing der også, går greit. Ja, foreløpig så lukter det her 350 poeng, men ja, må han kanskje rygge. Eller prøver han seg på kanten. Han har jo ikke lyst til å ta det rygget da. Ja, velkommen da, betyr det var kanskje ikke smart. Oi, og dette her var unødvendig. Det gikk bra så lenge. Og nå får han ikke feste hvis det er gjennom hele ja. De kommer til å fungere optimalt. Fordi det var en Norge.
de 2 traversene. Skal Erik Nilsson bli første bilen med full skår. Kommer han imot denne vanskelige 200 borte. Spesielt siste borte. Det må noen av hver. Veldig pyntelig ytterblad, Eriksen. Og høyt opp for ikke å gjøre borte. Det går greit. Det ser det bra ut i hvert fall herfra. Og det neste på. Da er det Lukas Stortalentet blir første fører med full skår i bane 2. Og man kan se det i hvert fall rimelig bra ut, eller fått det. Ja, vi må se litt etter hvert på dobbeltsiden. Siden her enda, det ligger nærmere, var det sant, eller var det jul? Det er på noe som avgjøre. Faktisk så langt. Hadde full skår her i bane 1. Og ingen har klart full skår i begge banene så langt. Jobber han seg oppå i bakken, ruller ut, og så har han pliktfri hjemme den porten, og begynner de å bli oppkjørt her etter hvert. Jeg har en lettere jobb nå føreren enn de første førerne hadde. Den tror jeg også han kom forbi. Jeg tror det var Sand som meldet ned den porten. Hør hva dommeren har å si etter her. Vi har også svenske Erik Nilsson, som per nå leder etter 2 baner. Han kan bli duttet ned av lederstolen av Tor Erling Kristoffersen, lokal fører som debuterer for Loffoten med lånbil. Dette passer det gjør. Han trekker voldsomt til, men han får vel over målporten. Ikke koste på seg sånne feil. Den godeste Bjarne i Tor Nordal må ta et rygg der, og da nå bør han rygge sånn at han er sikker på å komme seg videre på denne bilen her. Kom seg fort ned. Han skal ta pakkestart der han står nå. Han har ikke en gang i verden på enkeltene. Det kommer ikke til å gå. Bjarne i Tor Nordal gir vekk mange poeng her i bane 2. Han mener godt her i siden. Han passer oss på feilene. Hvis den gjorde, så kjørte vi på oss. Det er enkelt gjennom første på. Bare 110 poeng på første bane, siden han trenger nå, han trenger egentlig å komme seg til mål. Han skal være litt kynisk. Den har mye på seg. Kanskje også ble han stående helt på kanten her. Kommer seg videre. Det var en kald manøver. Kommer seg også gjennom den porten, og det er målport igjen. Det ser veldig bra ut, det er vårt lokale håpet.
første punkten for Kevin Fossen. Skal man kopiere Øyvind Herland sitt poengsum? Posisjonert seg litt lavt ned der, setter han fart og går igjennom også fort på 2 ut berøring. Veldig bra kjørt av Kevin Fossen. De er ikke med i NM-sammendraget, de har ikke kjørt tidligere i år. Og stilte altså ikke opp på de 2 første NM-rundene, og da er håpet om sammenlagt i hvert fall borte. Men rundeseiere her, det vil smake godt til Brøndertime, det er vi helt sikre på. Så setter han fast igjennom 2 der. Kevin Fossen er der han skal. 700 poeng totalt, 350 poeng i hver. Så Jørgen kjørte 350 poeng i bane 1, fullt stå. Den første av de 2 vanskelige traversene enkel. Nesten som slurte litt opp bakken der, og så håper at ikke det stemte. Gjennom på 2, nå ligger alt til rette for 350 poeng for Jørgen Paulsen også. Men man må holde fokus oppe, vi har sett folk gjøre feil både i målport og i porten som nå Jørgen skal gjennom. Celine Grønning og bilen Plan B.